Her er en ny serie for deg som liker fotball. Ada og Andrine er to tøffe jenter som er kvikke, raske og rett frem. Begge elsker fotball, og begge elsker å skåre mål. Ada og Andrine Hegerberg spiller proff i dag, og Ada er til og med vunnet gullballen. Hvis du vil lese mer om fotball og jenter, så kan du lese denne. Her får du vite mer både om trening, strategi og utvikling. Dra og kule bilder i boka.